Skripting. Da var det meget kort om skripting. Dette er så kort at det nesten ikke burde vært en presentasjon. Så med et lite øyeblikk så har jeg tenkt å sette meg ned og fortsette der jeg var forrige uke. Men noen innledende ord. Jeg tror hovedpoenget her er hvor dere kan finne dokumentasjon. Ja, her står det. Ressurser, ikke sant? Fordi at det ligger ganske mye der ute. Og jeg også googler, men noen ganger så er det greit å heller bare gå til kilden og lese litt grann hvordan ting er beskrevet. Så det finnes en guide for Bash, for eksempel. Så det her er skriptet vårt. Det er sånn som jeg har sagt. Rett og slett en samling av kommandoer som blir tolket enten av operativsystemet sin kommandotolker, eller hvis du bruker et eget skriptspråk. Da tenker jeg på en måte at jeg liker å si at de vanlige skjella, Bash og så videre, tilhører operativsystemet, mens skriptspråk her er Perl og Python og Ruby og PHP for den saks skyld. Eller JavaScript. Så bruker det også. Men det er ikke så veldig klart skille, fordi at Bash er jo egentlig ikke en del av operativsystemet det heller, men det kommer alltid med. Så litt upresis her. Men poenget er at det er en samling kommandoer som blir tolket av et eller annet skriftspråk. Og det som er litt fint da, det er når jeg nevner PHP, så er det veldig mange som driver med webutvikling. De kan PHP. Ja, men da skriver du skripta dine i PHP. Du kan bruke det på kommandolinja. Ikke sant? Er du en ekspert i JavaScript? Ja, da lærer du deg ikke Perl. Da bruker du JavaScript da, til å gjøre det du skal. Og så videre, og så videre. Kan du Ruby, så bruker du Ruby. Men siden dere ikke kan noen av skriftspråka ofte da, og vi er vant til å sitte på kommandolinja, da har dere gjort nå startet, ikke et halvår da, men 3 måneder da, sitte på kommandolinja, så bruker vi Bash. Hvis dere på eksamen bestemmer dere for å løse oppleggene med noe annet enn Bash, fordi at dere har lært Perl tidligere, eller PHP eller noe sånt, så får dere lov til det. Jeg kan bare si det med en gang, at det kan bruke noe annet enn Bash. Det som er poenget med de her skriptene, de gjør oss effektive, opp til ekstremt effektive, og det andre er at vi unngår feil. Og som sagt, du bruker da skriptet som en slags dokumentasjon på en hel masse ting du har gjort. Og det der er ekstremt lurt. Altså, selv om du skal kanskje bare gjøre det én gang i året, så lagrer du det som et skript, så du har det til neste gang. Så når jeg driver og setter opp databaser for 70 studenter i IB101 og Web og Media, så trenger jeg egentlig ikke lage noe skript for det. Jeg kunne ha sittet på kommandolinja og gjort det. Det er ikke så mange studenter, men jeg unngår feil, og jeg sparer meg en time på å gjøre det. Så derfor så har jeg en masse skript som gjør det automatisk. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Det sto vel ikke noe nytt der egentlig. Jeg har nevnt alle språka som står her. Det var noen forskjellige eksempler på shell. Vi bruker Bash. Tidligere så brukte jeg TC-shell, for da var det bra. Så har Bash utviklet seg. Noen foretrekker Z-shell. Hva er det som er forskjellen mellom de her? Det ene er hvordan man navigerer i historikken. For eksempel så har dere lært at Ctrl-R lar dere søke gjennom tidligere kommandoer. Dere kan bruke dobbelt utropstegn for å hente frem del. Alt det kan dere ikke, men det er masse sånne ting i Bash som er effektivt. Men samme type ting, eller kanskje enda bedre, finner man i de andre skjellene. Så du velger på en måte skal i forhold til det som er effektivt for deg å bruke. Og da handler det om interaktiv bruk. Når du skal skrive et skript, så er det veldig mange purister der ute som velger å skrive det for det vanlige, minimale skjellet, såkalt POSIX standard. For fordelen med det er at da virker det i alle sånne her kommandolinjeskript som språk som vi har der. Hvis du skriver et skript som bruker bashing, og du prøver å kjøre det under C-shell, så vil det ikke virke. Men du kan altså bruke et subset, som gjerne bare kalles shell, og så er du sikker på at det virker overalt. Når vi holder på nå etterpå, så er jeg ikke så nøye på det.
Grunnen at bæsj utrolig dominerende, så vi kan tillate oss å ta noen snarveier. Noen av dere har skrevet sånne BAT-skript i Windows, som akkurat det samme, bare en samling med kommandoer. Og syntaksen der, den like fin eller stygg som bæsj. Altså det ikke noe vanskelig der. Og så har jeg nevnt at for 5 år siden så kom Windows med PowerShell, som genialt. Og den store forskjellen mellom batch og PowerShell, at PowerShell gir deg tilgang til hele Windows-API-en. Og Windows har et fantastisk API. Altså hvis du setter deg ned og lager Windows-programmer, så det utrolig mye artig du kan gjøre. Og da tenker jeg ikke bare grafisk, men rett og slett automatisering av nedlasting av ting, konvertering av ting, og ja, hva som helst. Og det rett og slett tilgjengelig i PowerShell. Så hvis dere vet nå da etter det kurset her at Linux, det var ok, det var kjekt å prøve det en gang, med never again, så må vi i hvert fall sette dere ned og lære PowerShell. For da det en Windows-ressurs, garantert. Hvis dere har lyst til å lære et annet språk da, altså et annet skriptspråk enn PowerShell, så det selvfølgelig sånn her krig. Noen liker noe, og noen liker noe annet. Hvis du skal holde på nett, så det en fordel å kunne PHP. Ikke fordi at det det beste språket, noen synes det det verste språket. Men det det som brukt ekstremt mye i åpen kildekode. Så dere vet at WordPress og Joomla og Drupal og veldig mye skrevet i PHP. Og det masse biblioteker og så videre og så videre. Og Facebook da, ikke minst. Det også skrevet i PHP faktisk. Riktig nok kompilert fra PHP til noe annet, men det skrevet i PHP. Det betyr at lærer du deg PHP, så har du et ekstremt stort arbeidsmarked. Eller mulighet for å holde på hobbybasis. Men de her andre språka, de kommer i full fart. Og kanskje det som ikke står her det som viktigst, og det JavaScript. Så hvis dere skal lære dere en ting til, så det nok JavaScript. Og det fordi at dere vant til å se det brukt for å lage, holdt på å si, dynamiske effekter på en vanlig statisk nettside. Om det nå menyer som spretter hit og dit, eller om det regner ut en liten sum, eller validerer noe input eller noe sånt. Men nå har det de siste årene kommet en del i server-side-komponenter, som gjør at du kjører også JavaScript på serveren, som har den fordelen at du kan lære deg ett språk. Ikke sånn at du lærer deg PHP og JavaScript, og kanskje enda en ting til. Du lærer deg JavaScript. That's it. Så bruker du det som heter Node.js på serveren, som et ekstremt bra rammeverk for å lage server-applikasjoner. Og så bruker du favorittbiblioteket ditt i JavaScript for å få til den grafiske presentasjonen. Om det nå Angular, sånn som Mendina pratet om på gjesteforelesninga, eller om det noe helt annet, det bryr jeg meg ikke om. Men selv om jeg egentlig en PHP-mann, så må jeg bare si at kanskje det JavaScript dere bør lære dere først. Som et avansert objektorientert språk, faktisk. De her tre der som jeg har listet, Perl, Python og Ruby, de fyller litt forskjellige områder. Perl var kjempestor før, som et generelt skriptspråk. Og så var det kanskje ikke så hot lenger, men det finnes masse, masse programvare der ute som bruker Perl. Og så kom Python, som en kanskje forenklet versjon av Perl, som også et generelt språk. Og så kom Ruby, som mest kjent som et programmeringsspråk for nettløsninger. Ruby on Rails, som et rammeverk som laget i Ruby. Og så, Lua kanskje ingen som har hørt om det, men Lua kjempekult fordi at du kan bruke det inni andre programmer. Så du lager et eller annet, og så det støtte for Lua der, så du kan skripte et program som i utgangspunktet statisk. Du kan rett og slett utvide det, og så videre, og så videre. Så her veldig, veldig, veldig mye å lære seg. Men kanskje se litt på JavaScript, sånn som i hvert fall skjønner hva som foregår. Ikke så dumt. Nå kommer vi til ressursene med en gang. Litt fort. Det ikke så mye på norsk. I fjor så var de der to første lenkene døde. Det håper jeg ikke de i år.
Det kan dere finne ut etterpå. Men det i hvert fall de to viktigste ressursene på norsk har vært da. Og så det en hel haug med informasjon om skriftspråk på en sånn katalogtjeneste som drevet av frivillige. Der kan dere se, men kanskje den beste de her, den guiden som jeg ikke har listet opp her, men som ligger på bokmerkene mine. Så jeg skal vise den også. Og nå tror jeg er ferdig. Yes, veldig kort. Som lovt. Nå vil jeg se. Ressurser. Ja. Bæsj. Her, de her to siste her. Bash Guide for Beginners og Advanced Bash Scripting Guide. I stedet for å drive og google på alt dere skal gjøre, bare slå opp i de. Da får dere veldig... Det er masse eksempler der, og det går an å lese det. Men da tenkte jeg bare jeg skulle sette meg ned og gjøre... På en måte... Prøve å få dere litt i gang, men dere, når dere begynner på overleggen, så må dere selvfølgelig prøve å feile på egen hånd, men jeg viser noen ting da. Dere husker jo sist at jeg sluttet med en herlig, uendelig løkke som jeg skrev på Facebook. Og for å bare fortelle hvordan det gikk, jeg måtte restarte maskinen. Når jeg kom på den konsolen som kontrollerer de her serverne, så hadde operativsystemet oppdaget at det var en uendelig løkke. Så du fikk en melding på skjermen om det var det, men jeg klarte likevel ikke komme meg inn for å stoppe den prosessen som operativsystemet hadde detektert. Så jeg måtte starte den virtuelle maskinen på nytt, bare på grunn av den lille slurvefeilen. Og det vi viste, det var bare et eksempel på at du kan lage deg et skript som heter LS, og som gjør noe annet i tillegg til LS. Så på moroskyld så kunne du ha slettet alt sammen, men da er det jo selvfølgelig ikke noe vits å ta og liste ut filene, for da er det jo borte da. Men dere skjønte poenget. Og så var det her jeg glemte å gi full sti til den opprinnelige LS-en. Men det vi skal gjøre i dag, det er å lage litt kontrollstrukturer og lære litt om statuser til skript og sånne ting, og ja, litt småtteri. Ja, skal vi ta bort den der LS? Når du kjører et program, så har det alltid en avslutningsstatus, en exit-status. Og da er det sånn at 0 betyr at det var vellykka, og alt annet betyr at et eller annet gikk gærent. Så det vanlige er at du får 1, men avanserte programmer de bruker da binære koder, så du får 1 og 2 og 3 og 4 og 8 og 16 og 32 og whatever for å markere forskjellige feilbetingelser som har skjedd. De her betingelsene kan du da bruke etterpå for å gjøre det ene eller det andre. Og veldig mange av de her tingene som du kan hente ut fra Bash, de begynner med dollartegn. Hvis du skriver dollartegn og en helt vanlig tekststreng, så vet du at det er en variabel. Så hvis jeg skriver var er lik hans da, og ekko var, så får jeg ut hans. Legg merke til en rar ting, at når jeg gjør tilordninga, så er det uten dollartegn foran. Når jeg skal hente ut verdien, så er det med dollartegn. Og ja, det er vanvittig irriterende, men sånn er det. Så, uten dollartegn når du setter verdien, med dollartegn når du henter den ut. Det er bare å lære seg det. Det er ikke mange skriftspråk som har den der designet, men det har de. Så hva gjør denne linja her, som jeg skrev uten å si noe som helst? Jo, den henter ut da statusen på den sist kjørte kommandoen.
Nå prøvde jeg å kjøre en kommando som ikke fantes. LSX. Den kommandoen finnes ikke. Og så ber jeg om statusen på den, og da fikk jeg 127. Hvis jeg slår opp i dokumentasjonen til operativsystemet, så vil jeg sikkert få beskjed om at 127 betyr at den ikke finnes. Eller noe sånt. Poenget var at jeg fikk ikke null. Hvis jeg tar bare LS, så får jeg null. Det betyr at vi kan bruke det her for å avslutte programmet vårt hvis noe gikk gærent. La oss tenke deg at du har en lang liste med steg du skal gjøre, som er egentlig avhengig av hverandre. Opprett bruker, lag hjemmemappe, putt ting i hjemmemappa, indekser. Hvis du allerede feiler på steget med å lage bruker, så er det veldig dumt hvis du prøver å gjøre de neste tingene nedover. For da finnes ikke hjemmeområdet, for eksempel. Så for å unngå det, så sjekker du status. Så hvis jeg... Ja, skal vi si det sånn? Du skal begynne litt sånn. Hvis du har semikolon imellom to statements, så blir de kjørt i rekkefølge. Ja. Så der fikk jeg først kjørt LS, og så kjørt en echo hello. Og de blir kjørt uansett. Først LS, og så echo. Hvis jeg sier og imellom, så kjører jeg den neste kommandoen, kun hvis den første var vellykka. Så hvis jeg tar vanlig LS, så får jeg det opp. Hvis jeg skriver feil, LSX, så kjører den ikke echo hello, for det at den kommandoen feilet. Se forskjellen. Her er exit-statusen på LS, den er 0. Alt er i orden, altså kjører jeg neste biten, echo hello. På LSX så får jeg exit-status 127, så dere i sted. Det feiler, og den stopper. Og det her er egentlig sånn som dere er vant til når dere skal gjøre en logisk sjekk, at to ting må være sant, så må begge to være sant. Og det er når du i skriptsammenheng, da, så hvis den første kommandoen feiler, så er det ikke noe vits å kjøre den neste, for det har allerede feilet. Så det er en måte å gjøre det på, for å gjøre det kompakt. Så ofte så vil du se at det står en eller annen kommando, og så en følgekommando, hvis du var vellykka. Vi skal kanskje ikke bruke det så mye, jeg viser det til dere for at dere skal bli vant til å se det. Vi kan godt gjøre det eksplisitt med en kontrollstruktur, og bruke en if-test. Vi trenger ikke gjøre det så kryptisk som det her. Så nå skal vi gjøre det litt mindre kryptisk. Så nå skal vi lage et skript. Og her har vi det jeg startet på sist. Dere husker at det er en sånn shebang-linje, som sier fra hvilket skriptspråk skal jeg bruke. Så hvis jeg hadde skrevet Perl der i stedet for, så måtte jeg begynne å skrive Perl. Hadde jeg skrevet POP, så måtte jeg skrive et POP. Men nå sier jeg at jeg skal skrive bash. Så har vi en kommentar, og så har vi noen ekkolinjer som jeg tar bort akkurat nå. LS, som vanlig, kjedelig. Og så kommer det da if et eller annet, den, og så avslutter du med fi. Og det er her hvor dere da gjerne liker å si end if, kanskje. Spørs hvilket språk dere bruker, men her så snur man altså bare om. Så alt det som skal bli gjort, det skjer her. Suksess. Så inni her så må vi ha en test. Og testene de markerer du med enten enkle eller dobbelte klammer, sånn som det der. Dere vil se begge deler i bruk. Jeg er så gammeldags at jeg bruker to. Men i mye dokumentasjon, hvis dere leser Bash Guiden, så vil dere helt sikkert bare se en. Det er ikke noe viktig poeng. Hvorfor har jeg den semikolonen der? Jo, det er for å skille mellom den første if-biten og så den. Dere kan heller bruke et linjeskift hvis dere vil. Så det der er ekvivalent. Enten en linje for hver kommando,
eller at dere har semikolon. Så jeg liker å ha semikolon fordi at jeg leser naturlig if, then, og så en hel masse ting, og så avslutning av if. Men det er helt fint å gjøre sånn nå. Er dere med? Så det som mangler nå er testen. Så jeg gjør sånn. Så hvis vi skal gjøre det samme som vi gjorde i stad, med å si at det var at vi kjører en kommando hvis det var vellykka, så må vi altså hente ut exit-statusen, som er 0 da, hvis det er vellykka, eller noe annet. Så hvis den er equal 0, da er det suksess. Så da har dere lært det første, at når vi gjør tallsammenligning, så bruker vi ikke likhetstegn. Tallsammenligning, så bruker vi ord. Bindestrek EQ for equal, bindestrek LT for less than, bindestrek GT for greater than, og så videre. Hvis dere lurer på alle de her forkortelsene, så finnes det en mannside for kommandoen som heter test. Det er rett, altså når du bruker de her reklameparentesene, det som faktisk skjer er at du kaller et program som heter test, som tar det som er inni der og kjører test. Så her ser dere nedover. Ok, testsammenligning, det er med likhetstegn og ulikhet. Og her kommer alle tallsammenligninger. Equal, greater, or equal, greater than, less, bla bla bla. Yes? Ja, men det her er bare test. Nei. Altså den Windows er det vant til at de skjuler filendelsene. Men i Linux så har filendelsene masse å si. Så hvis jeg hadde kalt det bare test, så hadde det clasha. Ok? Greit, da fortsetter vi her. Så nå sjekker jeg om exit-statusen er lik 0. Og i så fall så var det en suksess. Hva var det som var suksess? Jo, det var kjøring av LS. Og hvis det ikke er lik 0, så er det ikke en suksess. Så da ser dere if then, else, og så den der litt rare fi på den siste linja. Så hvis vi skal kjøre det der, så husker vi at vi må ha punktummet først, siden det ikke ligger i stien. Så ser dere at det som kommer ut, det er resultatet av LS-kommandoen, pluss at det var en suksess. Og da må vi gjøre det samme igjen. Hive på, skrive en kommando som ikke finnes, LSX. Og så prøver vi å kjøre det flotte skriptet vårt igjen. Og da får vi for det første en feilmelding, som vi kan skjule hvis vi vil, og så får vi beskjed om at dette var ingen suksess. Men det her er altså, all den koden her, kan man da, i hvert fall den første biten, gjøre på denne måten, at hvis det er vellykka, så da får man dekket den første biten. Men ofte så skriver jeg ut kontrollstrukturen, fordi at det er lettere å lese. Men det er litt sånn forskjellig smak der. Ja, nå har vi kommet ganske langt, egentlig. Vi har kontrollstrukturer på plass, så det er noe av det viktigste som finnes. Det vi skal ha på plass i tillegg, det er en for-løkke, så vi kan løpe over ting. Og så må vi klare å ta input. Ikke sant? Vi kjører jo et skript, og vi vet at skript det gjør vi for å automatisere ting. Men hvis vi hardkoder alt i skriptet, så blir det veldig kjedelig. Så ja, vi kan la den linje, de kodene, if-testen bare stå, men vi skal ikke bruke den. Så for å avslutte skriptet ditt, så kan du si exit. Da avslutter du der og da. Så det betyr at det som kommer etterpå nå, det blir ikke kjørt. Så bare for å bevise det, så sier jeg echo before og echo after. Så hvis vi kjører det, så håper jeg det står bare before. Hvis vi
Tar og sjekker exit-statusen på den her. Så ser vi at den er 0. Så standard exit-status er 0, hvis ikke du sier noe. Hvis du vil at skriptet ditt skal si fra at det her gikk til steinene, til skogs, så er det for eksempel å si exit 1. Hvis vi bare prøver det en gang, eller 11. Hvis vi prøver det en gang til, så ser du at du får exit-status 1. Det betyr at du kan også gjøre den samme tingen i dine egne skript, sånn så folk kan bruke de her kjeet. At du kan si fra at nå gikk det gærent, eller nå gikk det bra. Så hvis vi skal utvide det skriptet vårt litt grann nå, så hvis det ikke er en suksess, så skal vi typisk avslutte. Ikke sant? Enig i det? Hvis det gikk til ja, H, så er det vanlig å exit 1 der nede. Nok om det, jeg skal nok en gang bare ha en exit der, for at nå skal jeg konsentrere meg om det som er over her. Og det vi skal behandle nå, det er input fra brukeren. Dollartegn, fulgt av et tall, henter ut argument med samme nummer. Så dollartegn 1 er argument 1. Og for å teste det der, så skriver vi selvfølgelig skriptnavnet og arg 1. Og da håper vi at det kommer arg 1. Og hvis jeg skriver arg 2, så kommer det fortsatt arg 2. Fordi at det er fortsatt det første argumentet. Så derfor så liker jeg å skrive fu i stedet for, og så får jeg fu. Og det der er rett og slett input til et skript. Og det er sånn dere skal gjøre det. For det betyr at da kan dere kalle skriptet i en kronjobb eller hvor som helst, bare ved å gi argumentene foran skriptet. Hvis dere bruker en funksjon som heter read, sånn som dere får et interaktivt skript, så er det jo avhengig av at du er til stede da, og skriver svaret. Og det er jo veldig dumt hvis du har en kronjobb som går klokka 1:30 hver natt. Da må du altså skynde deg bort i datamaskinen din, og så klokka 1:30 så må du sitte klar og svare. Så dere lager ikke interaktive skript som leser inn med read-kommandoen. Dere tar argumentene inn. Så, sånn kan vi holde på. En ting dere kanskje har lagt merke til er at av og til så bruker jeg gåseøyne eller hermetegn da, og andre ganger så gjør jeg det ikke, og det er selvfølgelig bare latskap. Det der er det samme som med og uten. Men det er tilfeller hvor det er, gjør en forskjell. Så vi skal komme tilbake til det, men nå kan vi bare ha de der. Så hva skjer nå da hvis jeg kjører skriptet mitt igjen med fu? Det kommer bare ut en gang, fordi to andre argumentene er ikke satt. Dere er med? Så her har vi det neste argumentet, det er bar, og det tredje er bas. Det er en sånn standard geek-greier, at argumenter som ikke har noen verdi, de heter gjerne fu og bar og bas. Når alle tre er satt, så blir alle tre pumpet ut. Skriver jeg på enda en til, og da vet jeg ikke hva som er vanlig, så da skriver jeg bare XYZ, som også er meningsfullt, så kommer selvfølgelig ikke den med, for den har vi ikke behandlet. Hvis vi går tilbake i skriptet vårt og ser, så ser du at det er de tre første vi skriver ut. Ok, så nå har vi kommet et lite stykke. Vi er i stand til å ta input fra en bruker, og for eksempel vise det. Så hvis vi nå skal gjøre noe nyttig ut av det her, så kan vi kombinere det med ls-kommandoen, og si ls 1. List innholdet av det som brukeren hadde som argument 1. Ok. La oss gjøre det. Så da skal jeg liste innholdet av mappa home. Og i den mappa home så ligger det to andre mapper som heter Hans FN og en som heter Samba Data. Hvis vi lurte på hva som foregikk, så husker dere, det er greit å ikke glemme det i alle fall, at dere kan ha minus x foran for at Bash skal vise deg hva han gjør i hvert steg. Så da ser du rett og slett at den kjører ls, og home her, den kommer rett fra argument 1, så den ser dere ikke noe mer av. Og så er det en exit her, som er den vi har lagt til, som er de plusstegnene, alt det som blir kjørt. Men hva hvis vi sier home x? Jo, da får vi feilmelding. Ser det der veldig bra ut? Det var selvfølgelig et retorisk spørsmål. Nei,
Hvis du lager et skript som driver og hyler til brukeren sånn som det der, så er det ikke veldig brukervennlig. Riktignok så er akkurat den feilmeldingen der lett å skjønne. Ikke sant? For den sier faktisk bare at mappa ikke fanns eller finnes. Men andre ganger så er feilmeldingen veldig stygg, og du må hjelpe brukeren. Så det skal vi gjøre nå. Vi skal hjelpe brukeren, og det her er det neste steget altså. Vi tar input fra brukeren, vi sjekker at input er gyldig, sånn så brukeren ikke gjør feil. Det er det neste steget som alle skript må gjøre. Og det er egentlig om du lager skriptet for deg selv også, for det er utrolig fort gjort å gjøre brukerfeil. Så hva må vi sjekke da? For å unngå den feilmeldingen? Jo, vi må sjekke om mappa finnes. Som sagt så blir ikke feilmeldingen så veldig mye annerledes. Det blir nesten lik, for vi kommer til å si at mappa ikke finnes. På norsk, det er riktig nok ikke på engelsk, men nok en gang. Vi tester etter annet. Og hvis jeg ikke, så hvis noe er gærent da, mappa finnes ikke. Exit 1, for at det var en feil. Ja, ok da. Du ser en... Vim har lyst til å ha 8 på innrykk, og jeg orker ikke rekonfigurere Vim til å ha noe annet, så nå bruker vi 8, eller en tab på innrykk her. Så hva er testen da? Jo, da kunne dere slått opp i denne mannsiden for test, men det orker vi ikke. Vi skal sjekke om... Ja, du kan sjekke om den eksisterer. Du kan sjekke, hvis den eksisterer, så er det minus e. Da bryr du deg ikke om hva det er. Da sjekker du bare, finnes denne tingen? Du bryr deg ikke om det er en fil eller om det er en mappe. Hvis du vil sjekke om det er en fil, så er det F. Hvis du vil sjekke om det er en mappe, så er det D. Og det er det jeg vil sjekke. Men så ser dere at meldingen min er at mappa finnes ikke, mens testen min er om den finnes. Så da må vi negere testen med utropstegn foran bare. Som betyr at du tar testen, og så negerer du resultatet. Og det er dere vant til. Når du skal teste om noe er likt, så for at dere skal teste at det er ulikt, så er det utropstegn og et likhetstegn. Så det vi gjør nå er at hvis mappa ikke finnes, så skriver vi at mappa ikke finnes, og så avslutter vi. Og hvis mappa da faktisk fantes, så fortsetter vi bare, og så skriver vi ut, kjører vi LS der nede. Dette er selvfølgelig bare et tullet eksempel, men whatever. Så hvis vi kjører det der skriptet vårt da, med HomeX, så får vi en, i hvert fall litt kortere feilmelding da. Det er ganske lik den feilmeldingen i sted, men en feilmelding som vi har lagd. Og hvis du skriver den med mappe som finnes, så skriver den ut resultatet av LS. Så det siste som mangler nå, det er det tilfellet hvor skriptet ditt trenger to input. La oss si at vi skal gjøre noe som er ekstremt teit, da, men vi skal liste ut alle attributtene for en fil, det er argument 2, som ligger i en mappe, som er argument 1. Jeg er enig i at dette er teit, for at du kunne egentlig bare hatt det som ett argument på kommandolinja, men la oss bare ha det som det. Så typisk bruk da vil være sånn som det her, at du skal liste ut alle attributter for fila hans.fn. Vi vet ikke om det er en fil eller mappe da, men la oss kalle det en fil, som ligger i mappa home. Så her er alt innholdet i den fila, som riktig nok viser seg å være en mappe. Så for å gjøre det litt bedre, så skal vi ta den der. Gjør vi heller sånn at mappa heter home hans.fn, og fila vi skal ha attributtene for er test 1. Og det var ikke så veldig spennende. Ferdig med det. Men hva hvis vi gjør sånn da? Da virket det jo tilsynelatende, men vi fikk ikke... Altså vi burde jo egentlig ha fått en feilmelding nå, for vi bruker skriptet feil. Vi skal ha to argumenter inn, men vi fikk bare ett, og likevel virket det. Og dette er et sånn typisk eksempel med skript, at brukeren
bruker det helt feil, og så virker det tilsynelatende, men så har du null kontroll. Så derfor må vi ta og lage til enda en test, og da er dere nesten i mål. For da må vi sjekke antall argumenter. Så det blir nok en gang bare samme mølja. Lag strukturen først, finn ut hva skal du teste. Og da er besvergelsen for antall argument, det er dollartegn og en hash. Og det er bare per definisjon. Og hva skal vi sjekke? Jo, at den er ikke lik 2. Hvis den ikke er lik 2, så er det noe gærent. Så da skriver du echo feil antall argument. Exit 1. Og så, når vi vet, hvis vi fortsetter, så vet vi at antall argumenter er 2, så sjekker vi at det første er en mappe. Og så sjekker vi at det andre er en fil. Og så er fortsatt, det her er dustete eksempler, men det viser bare hva du kan gjøre. Og hvis ingen av de tre betingelsene der har feilet, da kan vi gjøre vår enkle kommando, som var bare å skrive det ut. LS. Så da er det å begynne å prøve her da. Se om vi får det til. Ja. Skal vi se. Ja, den her er veldig god. Et kjempegodt eksempel. Skjønner dere feilmeldingen? Skal vi se. Linje 3. Syntaks-error i nærheten av semikolon. Og da er feilen rett og slett at det må være luft på hver ende her. Så denne feilen kommer dere til å gjøre noen ganger også. Altså når du har en sånn her, bruker de klammene for å markere test, så må det være luft på begge ender. Luft der, og luft der. Og hvis noen lurer på hvorfor, så er det rett og slett for de at når du skal parse det her, altså når Bash skal parse testen din, så må den ha luft for å klare å parse det riktig. Hvis du ikke har det, så ser den ikke hvor testen avslutter, og da går det gærent. Så det er på en måte formalitet som skal gjøre det lettere for Bash, men litt mer tungvind for oss. Ok, nå hadde jeg et argument, fikk beskjed om at det var feil antall. Test 1, test 2, det er fortsatt feil. Hvis jeg bruker to argument, så får jeg beskjed om at fila finnes ikke. Og det har vi egentlig ikke tid til å rette, for da må vi utvide programmet ganske mye. Nei, ikke så veldig mye, vi retter det. For den fila, den ligger i den mappa. Bare gjør sånn her full fart, uten at dere trenger å... Dere får se det i opptak. Fila finnes fortsatt ikke. Der var den, ja. Så jeg hadde altså ingen fil som het test 1. Jeg trodde det, ja. Men jeg har en som heter test. Hvis jeg gjør sånn, så får jeg beskjed om at mappa ikke finnes. Så da vi sjekker. Poenget er at vi lager skriptet så robust at det sjekker alle vanlige brukerfeil. Så den ene brukerfeilen er at jeg skriver feil mappe som ikke finnes. Jeg kan skrive en fil som ikke finnes. Jeg kan skrive for mange argumenter. Dekke alle tre tilfellene. Så det siste vi skal ta i kjempefull fart, det er forløkke. Det tar jeg rett og slett bare på kommandolinje her. Ja, det ble ikke så veldig lesbart for dere det her faktisk. Men vi kan jo forklare det etterpå uansett. Nei, det ble ikke lesbart for dere i det hele tatt. Vi skal dytte det inn i en fil som heter fortest.sso, og så skal vi hive på den der skjebangen. Så skal vi putte inn den linja, og så skal jeg dele den opp sånn at det blir lettere for dere å lese. Og hvis du har lyst til å dele den opp helt, så er det sånn. Så du har altså en forløkke som løper over et eller annet. Og nå løper det over resultatet av stjerne, så kommer vi tilbake til det etterpå. Og variabelen det løper over, den sier du at skal være file, og så bruker jeg den her nede. Så for å bare utvide litt, så sier jeg fila, file, finns.
Hvis vi kjører det her. Ja, vi må sette på en kjørbar i tillegg da. Så den lister opp alt som er der. Og det er rett og slett fordi at den stjerne er rett og slett et wildcard for å matche alt det som ligger i mappa din. Så vi kunne... Skal vi se. Vi kunne også gjort noe annet som er litt mer tydelig. Vi kan gjøre sånn. Hva er det som skjer der? Jo, du bruker en annen kommando for å generere det innholdet som forløka de skal løpe over. Og det her må vi si mer om neste gang, men det her er på en måte det mest sentrale verktøyet dere har. At dere har en forløkke som har en løpevariabel, som får tilordnet resultatet av det som står etter inn. Så inn betyr egentlig inn er list. Og den kommandoen som står her, den genererer en liste. Men nå er det sånn da at hvis man skal ha det eksempelet her med bare filer, så er det bedre å bruke bare en stjerne. For det er et wildcard som matcher filnavn. Men du kunne tenkt deg at inni her så skrev du mitt program. Som kjørte av det programmet. Og for å synliggjøre det der, så skal vi bare avslutte den. Skal vi gjøre det på kommandolinja at liste... Variabelen liste skal være lik resultatet av LS. Ingenting vises på skjermen. Alt blir dyttet rett inn i liste. Så hvis jeg sier echo liste nå, så får jeg et resultat som jeg fikk av å kjøre LS. Er dere med? Så hvis jeg bruker konstruksjonen dollartegn med parenteser rundt på hver ende, så kjører jeg det programmet som står mellom parentesene. Og resultatet av det programmet, kan enten brukes i en forløkke, som er liste, eller dyttes inn i en variabel. Og så er det en liten forskjell om du bruker hermetegn eller ei, og det er hvordan det blir presentert. Dere ser at linjeskiftet som LS gir oss, blir spist opp hvis du ikke bruker hermetegn opp. Så hvis du skal være sikker på å få en fullstendig representasjon av innhold i en variabel, så bruker du hermetegn. Hvis det ikke er så viktig, hvis det skal bare være en linje, så gjør du det bare sånn. Men den der, forløkka der, det er det viktigste verktøyet du har. Du kan bruke den forløkka til å løpe over hjemmeområdet til alle brukerne, til å... løpe over alle ukedagene, og så videre og så videre. Vi skal gjøre noen flere eksempler neste uke, men en forløkke, vent litt til da, sammen med de her kontrollstrukturerne, det dere trenger for å lage all innpakningen rundt, og ofte så er selve det dere skal gjøre, kanskje bare en linje eller to, sånn som de eksempler her, hvor du bare kjører LS. Men du må på en måte... lage et rammeverk rundt som tester at alt er i orden, lage en forløkke som løper over det du skal gjøre, men selve jobben trenger ikke være så mange linjer. 3-4 linjer som du skal gjøre mange, mange ganger. Og det er det dere skal gjøre i jobbeleggen, hvis dere har lest den, så er det jo nettopp det dere skal gjøre, løpe over et eller annet, og gjøre en bitteliten jobb, det var ikke noe sånn kjempejobb heller. Så vi skal prate om noen praktiske ting neste gang også, men det er veldig lurt hvis dere begynner på overleggen og gjør så mye dere kan før neste uke også. Begynn å tenke på det. Og et siste tips. Gjør en og en ting. Ikke prøv å gjøre alt samtidig. Først sjekker dere antall argumenter og ser at det fungerer. Så sjekker dere at argumenten er riktig. Så prøver dere å gjøre operasjonen for en bruker, og så lager dere forløkka, og så videre og så videre. Det er veldig fristende å gjøre alt i en go, for det er jo ikke så vanskelig. Men resultatet er at du gjør en eller annen liten feil tidlig, som slår inn langt der nede.
Og så finner dere ikke ut av det. Så bygg det opp steg for steg. Og da er vi ferdige.